Let's freaking go. Damn, son. Oh, shit. Whoa, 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 whoa. Oh, shit. Hva står det da? Bro! Bro! Riktig god dag, alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en helt ny episode av Minecraft Skyblock. Dette er den aller siste episoden, så du må ta oss og huske å legge igjen en stor tommel opp på videoen. Ta oss og gjør det med en endelig gang. Og til gjerne også legge en kommentar under i kommentarfeltet på hva synes du egentlig om serien. Har det vært spennende? Har det vært kult? Har det vært stilig? Har det vært lærerikt? Du får bare i alle fall kjøre på med å kommentere på hva du synes under i kommentarfeltet. Så vi er selvfølgelig tilbake her på da våres fantastiske Skyblock her oppe i Himmelriket, og fy flate. At det skjer hvor langt det har kommet oss nå, folkens. Altså, det her skjer så... Det skjer så utrolig bra. Det skjer som en skikkelig sånn fullverdig øy. Jeg bare gleder meg. Jeg skal ta og satt opp en litt annen flere sånn jungle trees. Litt annet borti her, litt annet borti her. Så vi får det på en måte skjedes ut som en landsby og på en måte en sånn stor øy da. På Bimmerike. Og så har vi selvfølgelig sånn storm. Halla, kompis. Halla, hvordan går det med deg? Skal du ikke ha lyst på brød, eller? Nei, brød har du ikke lyst på. Jeg har det sikkert noe med biff til her, altså. Men i dag skal vi ta og så... Kjør på med å gjøre den aller, aller siste episoden. Da også fullfør den. Så da får vi bare å dra hit. Og så tar vi bare å smekke opp skursa. Kan jeg smekke opp den? Nei, jeg må lenger ned. Jeg må lenger ned. Ok, skal vi se. Hvordan skal vi ta oss og gjøre det her da? Uten at jeg sender til å dø fra her da. Hvis jeg går ned herifra da, typ. Kanskje hvis jeg går ned herifra. Eller kanskje ikke. Får jeg til herifra? Jo da, jeg får det til herifra, ikke? Det går helt fint. Sett på den der. Og så sett på den der. Og så den aller siste. Er du klar for aktiveren, eller? Let's freaking go. Oh shit. Det blir spennende. Ja, det blir fryktelig spennende. Skal vi ta med Storm, eller? Altså, jeg er så sinnssyk for å ta med Storm egentlig. Kanskje at den er døve. Altså, jeg aner ikke. Altså, helt seriøst. Vi klarer oss ikke til å ta. Vi tar med Storm. Vi tar oss og gjør det. Jeg vet ikke om Storm kommer til å dø, men det kan være fullt mulig. Det er nesten en sånn suicide mission. Men, ok, det går fint. Let's freaking go. Se bare Storm. Hvor er du han? Skal vi bare ta oss hoppen, eller? Skal vi ta oss og gjøre det? Det gjør vi. Let's go. Skal vi se, kommer oss opp toppen. Ja da, se her i, vet. Her er kult, bruker night vision, jeg. Som ikke fungert. Du jo, ok, der da, nice. Det har fungert, vet. Fantastisk. Skal vi se, den er der i alle fall. Kult, den er ikke aktuert til den, den er bare jeg der. Stemme, den bare er der. Så vi kjører på veldig enkelt, greit, egentlig bare ta ut den som vi tar ut kan. Oi, vi kan ikke ta ut den, nydelig. Ta ut den der. Og så tar vi den toppen der. Har jeg hjemme det? Har jeg en, folkens? Ok, ballene er bare dritige. De har ikke å kjøre på med. Altså, det er litt brukbar, da. Tok jeg den? Nei, jeg tok den, jeg tok den. Sweet. Wow, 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 wow. Oh, shit. Pass på det, da. Kom igjen, da. Dette klarer vi. Nydelig. Altså, herregud. Jeg er ikke så dårlig i himmelen. Og så gjør vi sånn som det. Her. Den må bare fungere, da. Den må fungere, den må fungere. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Hey, vi kom oss hele 1 meter nå. Oh shit, Dragon Blaze, ass. Vi kom oss hele 1 hel meter til venstre. Herregud, det går an. Ja, det er utbyggende, ass. Det er utbyggende. La oss komme oss opp her først, da. Så han sikkert dreper seg ut, den smyrer. Oh, god damn. God damn. God damn. Du er et skummelt menneske, ass. Du er et skummelt menneske. Forferdelig er det, også. Nei. Ok, vi har noe, vi har noe. Ok, let's go, let's go, let's go, let's go. Vi må sette vagn her, vi må sette vagn, ikke så. Steike! Altså, skjønner du hva jeg mener? Skjønner du hva jeg mener, folkens? Skjønner du hva jeg mener? Ja, det gjør dere. Herregud at det går an. Let's go, nå da. Nå. Ja, altså, vi kommer oss videre da. Men altså, vi kommer oss ikke helt der jeg ønsker. Det er ikke helt på toppen akkurat. And up we go! Der, vet du. Da har vi tatt den siste. Kult! Da kan det kille seg lenger. Oh, shit. Oh, god damn. Bro! Bro! Kødde med drømmen, eller? Jeg hopper ned, så kommer han i 100 og helvete å ta meg ut. Steker, har du bæsj i blia, eller? Du ser på min da. Der er. I need all this. Få det. Tusen takk. Også mat. Regen. Herregud. Altså, vi hadde liksom det store potensialet her. Jeg så liksom absolutt alt sammen. Det var så steinbra. Men så selvfølgelig det var vi. Og der vet du, nei. Ja da. Der vet du, kom igjen nå.
Kom igjen nå, smak min vrede. Smak min vrede, din forbanna potet. Altså, jeg tykker han å si om vi skjønner den i høvdere på hvem jeg har skjønt den. Så da er vi bare for å ta den, liksom. Kom igjen nå, kom igjen nå. Hvorfor står du der? Å, det er hit! Au! Au! Vet du, dere synes jeg er ufyselig, ok? Dere synes jeg er uakseptabel, kompis. Kom deg hit! Get him! Kill him! Kill him! Ah, er du så nærme? Ta han da! Herregud! Du skal rett tilbake til dyrehagen. Rett tilbake til dyrehagen, for da bæsjer du deg. Kom igjen nå! Der! Yes! Du tok en! Slutt ikke av! Jeg tok den ikke! Du tok en? Jo da! Jeg tok den her ikke da, bare på flere rundt, men det var ingen fri å være. Endelig her! En bavian! Konge! Masse experience points også! Ah, det er herlig! Det er sånn det er sånn det skjer, da! Alt det der! Tusen takk, tusen takk, tusen takk, tusen takk! Det var en ære! Det var en ære å ta ut Enderdragon! Det var en ære å ta ut Enderdragon for deg, folkens! Hæ? Fantastisk! 6-6 levela! Er ikke det fantastisk, hæ? Og så har vi også en endelig borte der, som vi skal få tak i lytra og alt av det andre av dere der, det som er, ikke sant? Digger det! Da er jeg bare ferdig med både hele Minecraft, og på en måte ferdig også med hele serien. Det har vært en fantastisk serie. Det var egentlig sinnssykt trist, altså, dere der angående med det forrige episode hvor fightet Widow. Hun mistet absolutt alt det beste av diamond gear og sverd og pickaxe og pakka, så det var utrolig trist. Men, alt det var lagd da, hæ? Alt det var lagd, folkens. Det er seriøst, det er helt sinnssykt. Altså, jeg må bare gi meg en selv klapp på skulder egentlig for å fullføre alt det her og bare lage alt det her, for det... Nei, jeg synes det blir stilig. Jeg synes det blir råkult, egentlig. Du lurer sikkert på om du også har muligheten til å laste ned dette mappet her, og i første omgang så kommer det i alle fall å være tilgjengelig en nedlastning for dem av dere som har medlemskap på kanalen, dere som er Stormen VIP. Og hvis dere, folkens, hvis dere klarer å få denne videoen her opp til... Skal vi si 700-800 likes, jeg tenker 800, vi må ha den litt høyere. Hvis vi klarer 800 likes, folkens, så kommer jeg til å legge den her ut også til dere også, så dere skal laste ned. Men i første omgang så blir det alle for dem som har medlemskap, så får dem også i alle fall litt av den fordelen. Så hvis du har lyst til å laste ned denne mappen her og se på alt det jeg har bygget og laste ned til din egen verden, kanskje fortsett, kanskje bygge videre på den, altså jeg vet ikke, så får dere ta oss og legge ned en stor tommel opp og engasjer andre sammen. Skriv i kommentarfeltet, husk å like videoen, folkens, husk å like videoen med eneste gang, så kan vi få å laste ned alle sammen her. Det har ikke vært fantastisk. Så da vil jeg si tusen, tusen hjertelig takk for at dere så på videoen her. Det kunne også vært veldig, veldig hyggelig, og kanskje en liten omvisningstål også da. Siden egentlig det kanskje ikke er alle som har vært der siden starten heller. Så det har vært en grei del. Så da starter vi med i hvert fall en store greie her. Det er den her som beskytter da mot folk, eller mot monster til å komme seg ut. Det her er et helsikke når, når det kommer noen blazes og sånt her, for da blir det selvfølgelig brann. Og hva skjer? Jo, eller... Øyet har skjedd å brenne hvis det er noe brann her. Så det er ikke bra. Skal vi se, kan vi ta tetten her med da? Kan vi ta også tetten her med noen trapdoors, har vi det? Vi må selvfølgelig lage den, selvfølgelig. Nå skal jeg ta også RF trapdoors, siden jeg elsker trapdoors. Skal vi ta også smekk på og lage 40... Ja... Der da. En stack. Og 20 stykker. Skal vi se, gjør den sånn da, kanskje. Sånn, sånn, sånn. Egentlig skal vi bare hoppe ned her hvis vi skal ned tilbake. Men yes, da er det her på en måte den der greia som holder alt sammen fast, skulle du si. Her har vi selvfølgelig også chain, og her har vi lantern, men den er da forsvant. Her har vi det aller første huset vi da tok oss og bygget. Ganske enkelt rett, egentlig. Enkelt inventar. Vi brukte også som storage house, og ganske fint, simpelt og enkelt rett, egentlig ganske, ja, ganske flott og fantastisk. Så videre, på andre siden her nå, eller på venstre så har vi den well, altså en brønn, hvor vi da har Infinity Water Source. Vi har også på andre siden her en stor farm, hvor vi da har masse kua og søvva og det som er, og så har vi en liten den her til både vete og sånn. Denne var like stor som her før på den ene her kom. Videre bortover til venstre her, selvfølgelig har vi også en liten sånn innhegning til både kyllinga her og til Red Mushroom Cow, så vi får på en måte skilt den litt rann ned på den som er her. Og så har vi da hestestallen min, som jeg ble sinnssykt fornøyd med. Altså, jeg elsker på at du kan bare gå rett inn, og så har vi på hestestallen her. Synes det ble dritfett. Og så har vi også toppen da. Utrolig, utrolig kult. Ser veldig sånn forlatt ut egentlig. Men alle hestene og hestene og det som er her.
Og så har vi selvfølgelig også en liten bassang, eller en liten pond kan man egentlig ta oss i det, med litt tre i midten, liten øy, sugarcane, bambus, mobfarmen som vi har her. Designet ble på en måte akkurat det her. Det ble ikke noe til å si større enn dette her. Ble det ikke fattig på noe bedre design egentlig enn dette heller, så det... Ja, det blir i hvert fall ufullt, jeg synes det blir kult. Og så har vi selvfølgelig den fantastiske soppen. Hæ? Den fantastiske soppen vår, så jeg elsker hvordan designet ble på den her. Dette er da enchantment-soppen vår, så vi ser at oppi her, så har vi selvfølgelig enchantment-table. Ganske så nice. Oi, du kom deg ut, du. Din luring. Ja, din pølse, hæ? Sånn, ja. Supert. Og så selvfølgelig har vi også litt randet, skal vi se. Så har vi også lapis oppi der, hvis vi trenger å enchante, da. Enkelt og rett. Nydelig. Vi tar oss vei oss videre. Vi må komme oss videre. Vi er enda ikke ferdige. Og vi har selvfølgelig også videre her. Vi kan jo ta oss til venstre. Så har vi selvfølgelig da våres Panda Sanctuary, eller Panda Farmen våres, som vi har her. Også superappi egentlig. Jeg kjenner litt problemet, det er egentlig appi med absolutt alt. Det ble en panda slash... Hva heter det her for noe? Walker? Nei, Wanderer Trader Farm egentlig. Altså det, alle Wanderer Traderene bare plutselig var her, plutselig spawnet en trader her, og så plutselig så alle sammen bare dro hit menneskene. Så kan vi ta oss og dra videre. Her har vi også noen villagers, det må vi selvfølgelig også ha. Så vi har to boder her, vi har en som selv, som er Fletcher, som er Apprentice, har tradet med masse sticks mot emeralds, men den går ikke lenger, siden vi brukte den så mye. Her er vi også en toolsmith, en novis, som da har rett og slett stone pickaxe, stone hoe, enkelt og rett. Og så har vi også beefarmen vår som vi har her da. Ikke noe pokus pokus der egentlig, men that's basically for litt honning. Og så har vi også selvfølgelig her på slutten og enden, så har vi den store cobblestone generatoren vår med en liten anvil her. Og se her, her ser det ut som en sånn creeper, så det synes jeg er drittøft. Med stormflagget på, og så har vi selvfølgelig den store øya da, the Nether Island som vi har her. Så det er nesten som det har bare sånn vært en del her nå, det har vært en del her, men det bare går rett opp fra himmelen liksom. For det er på en måte Nether som har tatt over den øya der. Men veldig stilig, veldig, veldig stilig. Så kommer sånn at den fungerer så enkelt og greit på at du bare tar oss og hakker dere der, som jeg gjør nå. All cobblestone som hakker, kommer da i den barren her. Enkelt og greit. Og så har vi selvfølgelig anvil, blacksmith, titten og datten, sjo og hei, og det her er da inventaret. Pretty nice! Og så har vi selvfølgelig armene her også. Som var mitt forrige før jeg bytta til diamond. Åh, nice. Og så helt til slutt til venstre så har vi også selvfølgelig våre storage house. Et lite kompakt, men også et ganske sånn fantastisk storage house. Som rommet masse, masse ting som jeg også ble veldig, veldig, veldig fornøyd med. Og that's basically it. Nå har jeg ingen veldig sannsynlig på storm ble av egentlig. Storm borti her. Døvann. Han er sikkert den i en annen hvis han ikke er inn her. Men jeg tror ikke det. Jeg vet ikke hvor Storm ble jeg med. Storm? Ja. Nei, men i alle fall, han finner oss ikke veien tilbake. Altså, jeg har ingen venstans. Kanskje han er tilbake, kanskje han er her, kanskje han sitter en plass. I don't really know. Han roter seg alltid bort, Bjørn. Virkelig. Så da gjenstår det egentlig bare for meg å si tusen, tusen, tusen hjertelig til absolutt alle sammen som så på scenen her. Jeg virkelig enjoyet, tror jeg, masse å lage den her. Jeg synes det var dritstillig. Så for å ta, husk å legge en stor tommel opp og legge en kommentar under hvordan du har følt det. Og gjerne også abonner på kanalen min hvis allerede ikke hypet før. Og så snakkes vi igjen veldig, veldig, veldig snart med kanskje et nytt Minecraft-eventyr. Det tror jeg har vært dritkult. Alright, ha det godt.